Vi skal til Klosterskogen og se på V65 der. Og du har funnet, Espen, i andre avdelen en banker til oss som ikke har vært ute på en stund. Nummer 4, Gandhi BR. Jeg har hatt ikke løp i starten av mai, så jeg har ikke hatt så lang pause, men hatt en liten treningspause hjemme og gode rapporter for Gandhi BR sin del. Dette er fra løpet nest i Spåby 16. april, hvor Rexin blir for god, men Gandhi BR blir god toer. Gandhi BR står fint til, fin spor her, og det er en god sjanse. Frode Hamre er optimistisk han også. Ja, det er ikke akkurat noe negativt det når treneren også er positiv, at alt har sett bra ut med hesten, og da går jeg for banker på 4 Gandhi BR i V652. I tredje avdeling har du funnet en formhest til oss, nummer 11, Odin Øko. Ja, det kunne også vært et alternativt holdepunkt, føler jeg, men det står jo spor 11, og det gjør meg litt usikker, men Odin Øko har vært meget bra. Ble tidlig dødens sist, kjennes godt ut, leder og vinner løpet, og så ser det egentlig ut som at det skal komme hester både utvendig og innvendig for Hans Christian Holm og slå Odin Øko, men han svarer opp hele veien inn og blir nummer 2. God prestasjon, det er Odin Øko, som møter et helt overkommelig lag her, og så spørs det litt hvor han havner enn og tempo der foran, og sånn, for må ha litt tur på veien fra spor 11. Og i fjerde avdeling, hest nummer 7, Diablo Simoni, kommer ut etter pause og i ny regi også. Kommer ut i regi også med Tengstad-reden, og det er kjempespennende det. Hesten leverte jo noen knallgode innsatser i fjor. Dette er tilbake i slutten av juli på Bjerke. Eye of the Tiger, den senere Darby 2-eren, vinner, men Diablo Simoni blir nummer 2 her og fullfører fint inn. Og så er Tengstad-red, i hvert fall det jeg leser meg til da, i Stallskriket. Han er litt sånn, ligger litt lavt og sier at hesten skal få et fint løp første gangen ut, og det blir kanskje ikke banket frem i døden og kjørt for fullt, men hvis den får bare gå den siste runden for eksempel, eller gå den siste, de siste 600-700, så skal Diablo Simoni på sånn 85-90% være med og hevde seg i det feltet her, og så kan det ikke bli helt gærent selvfølgelig, for da Klosterskogen, der er det, hvis du sitter for langt bak der, så er det vanskelig å ta igjen. Yes, og da skal vi til femte avdeling. Her har du funnet et objekt til oss, men vi har vist form med nummer 3, Mjølnerspik. Ja, har jo gått mot Tangenbraute Hestomen, som er favoritt nå et par ganger tidligere. Røyker jo for hesten tilbake i begynnelsen av mai. Dette er fra løpet sist, 30. mai, hvis det er Hans Christian Holm. Han sitter i slags fjerde innvendig, litt bak i haven, og så kommer Ole Christian Kjenner med nummer 3, Mjølnerspik, midt i banen i andre spor her, og er en par tre lengder foran, ja, 3 var kanskje litt drøyt, men 2 lengder. Nei, kanskje 3 faktisk. 2-3 lengder foran Tangenbraute. Og så spørs det litt hvordan dette løpet her blir kjørt. De står jo fint til begge to. Spor 1 på Tangenbraute, spor 3 på Mjølnerspik. Jeg føler at Mjølnerspik liksom har vært god nå i siste. Altså. Det ble jo seier nest sist, men det har gått knallsterke løp egentlig hele raden der. Så for meg, når den ene står på 16% og den andre på 44, så er Mjølnerspik et soleklart objekt. Sant. Da får dere huske å levere spill før 18.55. Lykke til!